I tillegg til normalene så har vi en vinkel til vi kan konstruere, sånn helt av seg selv. Og det er 60 graders vinkel. Vi skal også se på det med 90 graders vinkel, men det er jo egentlig normal. Men 60 graders vinkel handler rett og slett om at vi vil egentlig lage en likesidet trekant. Så det handler om at vi jo passer åpninger, lager en passende åpning, setter passer spissen i det punktet vi vil konstruere, altså toppunktet på vinkelen. Slår passer buen bort her, og slår opp her. Da omtrent da vi tror den treffer. Så beholder vi åpningen. Den åpningen må vi beholde, det er viktig. Og så setter vi bort her. Passer spissen i det punktet vi hadde på det ene vinkelbeinet vi har, og slår opp her. Ser du at hvis vi nå trekker opp disse linjene her, det vi har konstruert nå er jo egentlig en likesidet trekant. Og det vi vet at i en likesidet trekant så er hver vinkel 60 grader. Så hvis vi nå trekker denne strålen her, da vet vi at den vinkelen der, den må være 60 grader. Vi kan dobbeltsjekke det ved å måle ved gradskjeva. Vi ser at jo, den er 60 grader. Sånn at det er enkelt å konstruere en 60 graders vinkel. 90 graders vinkel handler rett og slett om at vi vil rett og slett konstruere en normal, og det gjør vi jo da hvis vi skal konstruere det punktet ut til hver side. Lik passeråpning, og så lik passeråpning igjen. Kan gjerne utvide litt, beholde der, og beholde der. Vær obs på at når du bruker passeren, hvis det tønger mye, så har enkelte passere en tendens til å åpne seg. Den kan gjøre hvis den synes de er litt for løse her, så kan den skru deg til litt med et stjerneskrujen her, sånn at den får det litt strammere. Disse to skruene her kan strammes litt. Men ikke stram det for mye, sånn at de blir for faste heller, for det er ikke godt det heller. Så er det bare å tegne opp det vinkelbeinet her. Og da vet vi at den vinkelen der er 90 grader. Og husker vi også at i forhold til det vi vet om toppvinkler, så er den vinkelen 90 grader. Og når vi da også vet det for den er like stor som den, det er toppvinkler. Når vi da vet det vi vet om nabovinkler, der summen av den og den, der er 180, så må jo den være 90, og da må også den være 90. Sånn at når du reiser opp en normal, så konstruerer du faktisk 4 rette vinkler, ikke bare 1. Så det er altså 60 grader og 90 graders vinkler vi greier å konstruere sånn på direkten. Alle andre vinkler vi vil konstruere, der må vi konstruere ved hjelp av disse to vinklene. Og så kan vi da halvere vinkler. Sånn at dette har jeg jukset litt og laget til en 60 graders vinkel. Og det vi vil gjøre her er å halvere denne vinkelen. Og vi vet jo at 60 delt på 2 er jo lik 30. Sånn at hvis vi greier å halvere denne, så har vi plutselig 2 30 graders vinkler. Og det vi gjør da, tar vi passeren, en åpning, ut på ene vinkelbeinet og den andre, lik åpning. Da kan jeg justere åpninger alt etter hva en har behov for. Går ut til det punktet jeg fant på ene vinkelbeinet. Setter passerspissen der. Slår en bue omtrent der vi tror et kryss kommer. Beheld åpninger her, veldig viktig. Og så får vi krysset da. For det vi har funnet nå er jo et punkt der som er like langt ifra det punktet som ifra det punktet. Og hvis vi skal halvere den vinkelen, så må det jo ligge like langt ifra begge vinkelbeina her. Da kan vi trekke den strålen her. Jo, og da vet vi at den vinkelen der, den må være 30 grader. Kan du besjekke det ved hjelp av gradskjema, ser at jo, 0 til 30. Den vinkelen er 30 grader. Så er jo et spørsmål, hvis vi vil konstruere andre vinkler da, sånn, altså denne kan vi fortsette å halvere til for eksempel 15. Det er jo ikke noe problem. Altså hvis vi nå halverer den vinkelen her da, her oppe igjen, da må vi begynne på nytt. Åpning der, samme åpning der, ut. Nå tar den litt i hop, for det har vært langt ut.
åpning der, samme. Og så trekker den linjen der. Den strålen der, mener jeg. Og det er spørsmålet, hva er den vinkelen der? Jo, vi vet jo at den vinkelen, skal vi se om vi skal innføre litt farger her. Den røde vinkelen her, den er jo 30 grader. Den vinkelen der er 30 grader, og det vil si at hvis vi da skal ha den vinkelen her, den må jo nødvendigvis være halvparten av den, altså er den 15 grader. Og da ser vi har konstruert 30 der, sånn at hvis vi da skal se på den vinkelen her, den her ute da, så vi har helt, den vinkelen der er jo 30 opp der, pluss 15 der, så den må være 45 grader. Og så kunne vi da fortsette å halvere her, og fått halvert 15 grader her, og fått pluss 7,5 til, altså enda i 52,5, hvis jeg vil det. Men hvis vi nå vil konstruere en vinkel på 75 grader, jo, så vet vi jo at 75 er jo 60 pluss 50, er ikke det? Så da kan vi konstruere for eksempel to 60 graders vinkler etter hverandre. Da har vi den første vinkelen på 60 grader. Kan nå trekke opp den linjen forsiktig. Jeg ser det. Så må vi ha en vinkel til på 60 grader, men nå herifra. Så da kan vi bare fortsette. Vi har samme passeråpning enda. Fortsette bortover. Ja, nå blir det kanskje tungvint, for da må vi halvere den først en gang og så to ganger. Men hvis vi da, i stedet for å fortsette med 60, røyser opp en normal her. Det er ofte kjappere enn å halvere to ganger. Og da skjer det, en av feilene som ofte er vanlig å gjøre, at når det streker, så utvider det passeren. Det er viktig å ikke tønge for mye. Sånn, da får vi en normal, må vi huske å ta rette krysset her. Sånn, da vet vi at den vinkelen der er 60 grader, den vinkelen der er 90 grader, og det spørsmålet, den vinkelen der, jo den må være 30 grader. Og da vet vi at hvis vi halverer den vinkelen, da får vi 15 grader opp til den halveringen, og 60 pluss 15 er jo 75. Da kan vi halvere her, åpne, passer spissen, vi skal halvere den 30 graders vinkelen. Og vi vet jo at disse to punktene er like langt ifra. Da kunne vi ta den på direkten. Og da har vi der den vinkelen der. Den vinkelen der er jo da 75 grader. Da kan vi dobbeltsjekke det med gradskjeva. Og se da at jo, den vinkelen der er da 75 grader. Og sånn kan vi altså drive og kombinere 90 graders og 60 graders vinkler og halvere dem, og på den måten konstruere ulike typer vinkler. Men det er da også noen vinkler vi ikke greier å konstruere, for det at vi ikke greier å halvere ned, eller kombinere 90 og 60, kombinere 90 og 60 graders vinkler, sånn at vi greier det. For eksempel, en vinkel på 1 grad greier ikke vi å konstruere. Hadde vi greit det, kunne vi konstruert alle vinkler. Og det handler jo om det at 30 og 90, vi kan ikke dele det, nei 60 og 90 kan ikke deles ned til 1. I form av det at vi kan ikke halvere 60 eller 90 ned til 1. Halverer vi 60 en gang, så ender vi på 30. Halverer vi 30, så ender vi på 15. Og så ender vi på 7,5, og så videre. Sant? At den får desimaler ganske fort da. Det er vel de vinklene vi kan konstruere. I neste runde skal vi se på det med konstruksjon av trekanter, men det blir ikke for etter vinterferien.